Helt innledningsvis, som jeg nevnte forrige uke, vi har opprettet en Facebook-gruppe for faget vårt, Mat 100. Der kan dere adressere spørsmål tilknyttet faget, både sent og tidlig. Og her var det noen som spurte om oppgave 8b, og da ser du at det gir en del hint. Da ser dere her at det gir en del hint om å bruke kjerneregelen, og det faktum at den deriverte av ln er en over argumentet. Det skal vi se på litt nærmere i dag. Ok, skal vi se. Gjør vi sånn, og så adder vi her. Og det dere også ser da, at hvis dere trykker på å ta bildene der, kanskje jeg tror det går an å få fullscreen her på dette her. Så ser dere at det gir en del tips da, om hvordan dette kan løses, og dette tror jeg var oppgave 8b. 8c. Så hvis dere går inn og ser her, så gir dere en del hint, så adresser spørsmål der. Da er jeg ganske flink å svare. Så her er det lov å komme med en del spørsmål. Og vi får ganske effektive diskusjoner, synes jeg selv da. Og her er også noe tidligere. Så, der. Ja, det var veldig. Og her ser du at jeg legger inn sånne små bilder, altså utdrag fra i hvert fall ganske gode hint da, om hvordan du skal løse oppgavene. Så bruk gjerne den kanalen der. Det er en ekstra tilbud for dere som har det faget. Selv om alt dere trenger står på himmelen, X og på fronter, så er dette her et ekstra tilbud som dere gjerne kan benytte dere av. Greit. Da kan vi slå opp på side 201. Der var det vi avsluttet forrige gang, side 201. Og det var et klassisk bedriftsøkonomiproblem med å optimalisere. Side 201 i kompendiet, det dreier seg om optimalisering. Og jeg håper nå at dere har fått med dere prosedyrer om hvordan vi optimaliserer det ene eller det andre. Og når jeg sier det ene eller det andre, så hva kan det typisk være? Hva er det vi optimaliserer? Typisk. Hva er det vi optimaliserer? Det er i hvert fall to ting som er en gjenganger av så langt i kurset. Så vi optimaliserer. Resultatet, ja. Det er kanskje det aller viktigste, for det er det vi til sjuende og sist ønsker å maksimere, da, selvfølgelig, resultatet. Hva er det vi ønsker å minimere? Kostnaden, ja. Og så kommer det store spørsmålet. Det å minimere kostnaden, er det generelt sammenfallende med å maksimere resultatet? Nei. Det kan inntreffe på forskjellige punkt, på forskjellige produksjonskvantum, for eksempel. Og det så vi i forbindelse med lineære og kvadratiske funksjoner, at de var ikke sammenfallende. Og når vi nå modellerer den økonomiske verden ved hjelp av eksponensialfunksjoner, sånn som for eksempel i det der eksempelet her med produksjon av ananasbrus, og det er sånn klassisk samlebåndbedrift. Dette er et klassisk eksempel. Det er bokstavlig talt ananasbrus som kommer på samlebåndsproduksjon. Så dette er et veldig klassisk eksempel på optimalisering og maksimering av resultat. Og det vi modellerer her nå, vi bruker altså eksponensialfunksjonene til å modellere totale kostnaden til den bedriften her. Og den bedriften vi snakket om her har altså en total kostnad gitt ved en eksponensialfunksjon på den formen. Men prosedyra er den samme, som vi husker. For å finne det optimum, og la oss se på resultatet. På side 204, kan alle slå på side 204. Ser vi oppgave D på side 204, det gjorde vi siste gang også, så vi bare repeterer for å komme inn i det litt, og dette er ganske viktig. For å maksimere resultatet, så kan vi også se litt på figuren da. Kan jeg bare vise dere det, for den er blitt plottet her, og resultatet, det er den røde. Så vi ønsker å finne det punktet der,
som altså det, det punktet som maksimerer resultatet. Og som jeg har repetert det, det kjedsommelige kanskje, men det så viktig at jeg gjør det en gang til. Før vi starter på oppgaven, orienter dere hva som på aksene. Hva som på x-aksen her? Pris, ja. Og hva som på y-aksen? Ja, men det kroner det jo på begge. Kroner, sier dere, men det kroner både på x- og y-aksen. Så hva forskjellen? Kroner jo både på x-aksen og på y-aksen her nå, så hva forskjellen? Kroner på begge, både x-aksen og på y-aksen her. Det kroner på en vertikal aksen og kroner på en horisontal. Hva forskjell? Ja, la meg si det en gang til, så alle hører det. På x-aksen så det pris. Det prisen på produktet. Og I tilfellet her så det prisen på en halv liter brus. Så det prisen på produktet. Og y-aksen da, det altså totale resultatet I den røde, eller total inntekt I den blå. Å kunne forstå grafen og forstå hva vi plottet på x-aksen og på y-aksen. Hvis vi har forstått det, så vil jeg påstå at da har vi nesten forstått problemet. I hvert fall kommet fryktelig langt. Og da skjønner vi når vi skal finne det optimum, så betyr det at vi skal egentlig finne den prisen vi bør ta på halv liter brus for å maksimere resultatet. Det det vi skal finne. Så når syltet skal bestemme seg for ja, hvilken pris skal vi sette brusa til når det selges I butikken, gitt at den modelleringen vi har av vårt økonomiske system med inntekt og utgifter sånn som det og at det sånn noenlunde riktig, så må vi da finne det punktet der. Dette punktet her. Og det punktet der, det skiller seg ut fra alle andre punkt på den røde grafen ved at hva for noe? Brattheten null, ja. Stigningen null. Med andre ord, den deriverte eller ikke null. Og da kan vi gå tilbake igjen på side 204 og se. Når vi skal maksimere resultatet, altså maksresultat, da altså stigningstallet til denne funksjonen. Altså det denne funksjonen da, vi må se på. For det jo resultatet vi skal maksimere, og da resultatet vi må se på. Og da stigningen legger null, og her det derivasjon av et produkt. Vi ser at den ligningen her, du hører at der det, vi skal p-derivere den her. Og derfor det litt viktig å se på hva som på aksene. Side 204. P, og så totalt resultat som funksjon av p. Og så gikk det noe sånn som det her, gjorde den ikke det? Og da spørsmålet, bratthet, hva vi da skal derivere med hensyn på? Jo, vi skal derivere med hensyn på prisen. Det prisbrattheten som null akkurat her. Så akkurat her det prisbrattheten som null. Så jeg tror da at de fleste har fått med dere at vi skal derivere og sette lik null, og da brattheten lik null. Men I hvilket rom brattheten null? Jo, I prisrommet, I prisgrafen. Det I prisgrafen brattheten null. Og derfor det at vi deriverer med hensyn på pris. Prisderivasjon.
Og da ser vi at denne karen er prisavhengig, og denne karen er prisavhengig, så det er på formen U ganger V. Og det kjenner vi til, derivasjonen av et produkt. Kan vi skrive ned det, sånn om vi har det i hodet? U ganger V derivert. Og når vi setter parentes rundt hele det her, så er det altså begge U og V som skal deriveres. Og det er jo det vi gjør her. Vi skal p-derivere, og så en kjempeparentes der, og så en kjempeparentes, oi sånn, ja, her. Så det hele det dyret inni her som skal deriveres. Og det er på produktregelen. Og jeg skal huske regelen vår for hva det her var for noe. Indianerfjærregel. Og det var UV pluss UV. Og jeg skal huske hvor derivasjonen skulle komme hen. Der. Og der. Bra. Så deriverer vi det, og så løser vi med hensyn på p alene. Slik at vi får p for seg selv, og det er å flytte over og dele på og gange på. Det er sånn som vi lærte om i kapittel 1. Så får vi et uttrykk for p, 1 over alfa, pam, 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 pam. Og da, til slutt, kan vi sette inn tallene. Så her ser du. Så vi kunne lage en oppgave å vise at den optimale prisen er gitt ved denne formelen. Det kunne vært oppgave A. Og så kunne oppgave B bruke de tallene som oppgitt til å finne den faktiske numeriske prisen på brus, som er 14,50 per halvliter. Bra. Da har vi kommet så langt. Og så hvis de spør, ok, gitt at Oskar skilte faktisk priser brusen sin til 14,50. Gitt at de faktisk priser brusen sin til 14,50. Da ser vi det at her er det punktet, og da skal vi finne en tilhørende resultat, altså hvor mye tjener de da, gitt at de har den mest gunstige prissettingen på halvliteren sin. Ja, hvor mye tjener de da, når de har den prisen? Jo, da tjener de sånn, og så går vi hit, og så leser vi av grafen der. Men siden vi har et matematisk uttrykk for totalresultat som funksjon av pris, så bare setter vi inn 14,50-prisen inn i uttrykket og regner ut, og det er det vi gjør her. Totalt resultat, gitt at prisen er 14,50, er i oppe i pam, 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 og så setter vi inn det her, og så får vi 39,000. Det er det de tjener. Per, hva det var, per uke, eller var det per måned, eller? Jeg husker ikke hva som stod i oppgaven. Per dag, ja. Per dag. Så de tjener altså 39,000 kroner om dagen dersom de priser et halvliter sin til 14,50. Og det kan vi enten lese av på figuren, og da blir det sånn halvnøyaktig, eller vi kan sette inn i formelen, for vi har jo et eksplisitt analytisk uttrykk for resultatet. Sett inn tallene. Når vi har en formel, først formel, og så tallet, og så kalkis, og så får vi et svar. 39,000 om dagen tjener de. Hvis de hadde tatt 18 kroner halvliteren, så hadde de tjent kanskje 25,000 om dagen, altså mindre penger. Det hadde blitt litt for dyrt. Hvis de har litt for billig, så kanskje de tjener bare 17,000 kroner om dagen, om de har det til 10 kroner, så kanskje det blir 17,000, altså mindre. Ok. Har dere spørsmål da i forbindelse med optimalisering? Maksimering, minimering? Ja, for å finne ut at en kurve er maks eller min, hvordan gjør vi det? Hvis vi har en kurve sånn som det her,
Hvis vi kaller her for f av x og x, hva slags type kurve er dette? Tredjegradsligning, ja. Bra. Og her er jo en derivert lik null. Og her er en derivert lik null. Så det å finne ut, sette en derivert lik null, hvordan skal vi vite om det er maks eller minimum da? Hvordan avgjør vi det? Ja, bra. Helt rett. Den dobbeltderiverte, ja. Ble sagt der, og det er helt rett. Vi setter opp et fortegnskjema, for da her ser vi at når den deriverte, vi kan også se på den første deriverte for så vidt, for hvis vi ser på den deriverte på vei oppover, og der er på vei nedover. Så hvis vi lager en sånn prinsippkurve da, for fortegnskjema, hvis vi kaller den her for, ja, hvis det er 2, og det her er 2,5, jeg vet ikke da, men noe sånt. Så har vi 2 her, og 2,5. Og så tar jeg den første deriverte først da, det er for så vidt greit. La oss gjøre det først. Hva kan du si om den første deriverte her? Positiv, ja. Så hvis vi da, da trenger vi bare en sånn helhjertet, hel solid line. Og der da, hvis du på den siden er negativ, og så kommer du på 2,5, og da er den på vei oppover. Det blir positiv. Så hvis vi da tegner da, hvordan den prinsippkurva blir, og så på vei oppover, nedover, oppover. Da ser vi at toeren tilsvarer et maks, og det her tilsvarer min. Så det her er maks, og det her er min. Så her gjør vi bare et, tegner med et fortegnskjema. Vi tegner med et fortegnskjema for den første deriverte, og tegner opp som prinsippskisse, og da ser vi hvordan det blir. På vei oppover, nedover, oppover. Oppover, nedover, oppover. Men det er helt riktig som ble sagt fra tredje rad her, at vi kan også se på den andre deriverte. Men det tror jeg er litt vanskeligere å forstå den andre deriverte. For det har noe om stigninga til stigninga. Og stigninga til stigninga, den er på vei nedover hele veien, helt til vendepunktet som er der. Og det er litt vanskeligere å forstå, og det trenger vi litt mer tid på. Så derfor så vil jeg i hvert fall foreløpig si det at for å avgjøre om vi har maks eller min, ta fortegnskjema for den første deriverte. Og tenk sånn prinsippskisse som ta. Det er greit å forstå. Men det er helt riktig som blir sagt her, at vi kan også bruke den andre deriverte til å avgjøre om det er maks eller min. Og det har vi diskutert tidligere. Det betyr at her, cirka da, midt mellom 2 og 2,5, la oss si 2,3, så har vi et vendepunkt. Og da er den andre deriverte negativ. Når den andre deriverte er negativ, så har vi et maksimum. Der, på andre siden av vendepunktet, så er den andre deriverte positiv. Når den andre deriverte er positiv, så har vi et minimum. Det jeg sa nå, de siste 30 sekunder, det har vi gjort før, så det kan dere se tilbake på. Hvis dere synes at det er enklere å gjøre diskusjon med første deriverte og satt opp sånn bam, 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 så er det ok. Ok, 206, dimensjonsanalyse. Som er analyse, kanskje litt vanskelig å se dette her. Dimensjonsanalyse, analyse av matematisk ligning, hvor man sjekker dimensjon, det vil si benevninga. Og der vil jeg at dere skal lese gjennom det eksempelet der selv, så det der er egen studium. Men hvis vi går bare et lite hakk tilbake til det eksempelet vi nettopp så på,
så ser vi det at eller vi kan for eksempel ta på det eksempelet her der så skal vi bare ta en liten dimensjonsanalyse på pris skal vi se, dimensjonsanalyse side 206 eller det faktisk side 200 og hva det? Det faktisk på side 203 det faktisk. Side 203 det. Skal ta det som et lite eksempel. Vi har at alfa var oppgitt som 0,08 ganger 1 over nok. Det var oppgitt. Husker dere det? Og så fant vi at prisen var gitt ved 1 over alfa. Det var det vi fant matematisk uttrykket, sant? Det var ligningen der, 1 over alfa. Det fant vi ved å derivere. Ok, nå har vi uttrykket, og så satt vi inn tall. Det er 1 over. Og så setter vi inn for alfa da. 0,08 ganger 1 over nok. Ja, blir dette her nok til slutt da? Blir dette her nok til slutt? Jeg lover å gange med samme objektet, eller samme tingen om du vil, opp og nede, og her er hovedbrekstreken. Så jeg kan love å gange med nok der, og love å gange med nok der, det er lov. Og så det jeg gjør oppe, må jeg da gjøre nede. Nå har jeg ikke gjort noe galt. Nå er det gange, og gange. Lov å nokke opp og nede, eller hvis det tid, så er det lov, uansett enhet. Hvorfor var det tallurt? Kansellere, ja. Den går mot den. Og jeg står igjen med 1 over 0,08 nok. Ja, men da ble det rett. Og vi skjønte jo at pris må være noe med nok å gjøre. Altså nok i første, det kan ikke være nok i andre, det kan ikke være kvadratrot av nok. Altså pris har noe med vanlige norske kroner å gjøre. Og så regner vi ut 1 over 0,08, og det er kalkisarbeid, og det blir 12,50. Ja. 12,50. Nok. Det var den prisen hvis vi på død og liv skulle maksimere inntekter. Var det ikke det? Minimere kostnad. Nei, minimere kostnaden var det, ja. Hvis vi for enhver pris skal ha minst mulig kostnad, så er det lurest for oss, og priset blir satt til 12,50. Men som sagt, det er jo ikke det vi egentlig vil. Spørsmål til dimensjonsanalyse. Jeg vil at vi skal ha det i bakhodet, og vite hva det er for noe, og greie sånne ting som dette her, og vi vet ofte svaret da. Pris er jo nok, og et antall, hvilken benevning har et antall? Hvilken benevning har et antall? For eksempel, de produserer 8000 brus om dagen, lite brus om dagen, hva er, eller 8000 enheter om dagen. Hva er antall, sånn, sin benevning? Stykker, altså, men det er ubenevnt. Stykk er ubenevnt, det har ingen benevning. Det er bare, ja, mengde kan du si, det har ingen benevning. Så et antall, et rent antall, det er bare ubenevnt. ...210 logaritmer. Der må vi begynne å... ...210 logaritmer. ...4 logaritmer.
definisjon, og nå vil jeg at alle skal ta fram kalkisten, for den trenger vi nå, og nå er det viktig at vi begynner å lære oss en kalkulator, og det er viktig at vi bruker å lære oss formelsamlinger. Så alle sammen, ta fram kalkis. Alle sammen tar fram kalkis, og den første skal vi slippe å bruke kalkis på, for den håper jeg at dere har i hodet. 10 i nullte, det er 1. Så har jeg lyst til å ta 10 oppe til 0,3010, og selv om vi kanskje vet svaret over så på kompendiet, da er det villig at vi faktisk skal gjøre dette her. Ta opp kalkisen, skriv 10, opphøyd i 0,3010. Og gi meg et noenlunde fornuftig svar på det. Det er 1, hvor mange nier da? 3, og så? Jeg trenger bare 2, 8 og så? Ja, det holder. Og så skriver jeg tilnærmet lik. Det er veldig lik 2. Så skal vi ta en til. 10 opphøyd i 0,6990. Da vil jeg også ha tilsvarende mange desimaler. 5, 10 opphøyd i 0,6990. Ja, altså det er 10 opphøyd i 0,6990. Og da får vi 5, hvor mange nuller da? 1, 2, 3. Og så? 3, 4. Og det er veldig nære 5. La oss gjøre en liten ting til. En liten ting til. Og vi skal ta det på samme sted. La oss gjøre en liten ting til. Her kan dere skrive inn på siden der nå. Sammen med den der. Så skriv nå i stedet for 10. Så vi kan velge hvilken grunntall vi har. Så kan vi ta et grunntall 2,7. Eller 2,71. Og hva er det 2,71 kalles? Ja. Eulerstall kaller det. Eulerstall. Er lik 2,71. 18,28, prikk. Så 2,7, det er også et tall som er lovlig å bruke. Ja, jeg dropper den første i da. Da tar jeg E opphøyd i 0,6910. Og det har jeg lyst at dere skal bruke kalkisen på. E opphøyd i 0,6910. Dette her er kalkisarbeid. Så ta 1. Står det E eller står det exp med dere? Det står E, altså. Er det noen som har exp? Nei, det er ikke så... Dere har E som står på kalkisen? Ja. Bra. E opphøyd i 69,10. Hva får dere? Og så vil jeg ha 2 desimaler til. 10. Er det riktig? Er følgende ting riktig? Nå er jeg usikker, nå får dere korrigere meg hvis det her er feil. Stemmer det at på kalkisen deres så står det her, en E, og så står det en sånn hatt-symbol. Stemmer det? Ok, og noen har noe som heter E opphøyd i X. La oss bare prøve. Hvor mange har den der opp med i hand? Ja, de fleste har den da. Da er det greit. Og da spør jeg, hvor mange har bare E og en sånn den som tar? Nei. Greit. Da var det greit.
Hæ? Du har en firkant, ja. Ja, det noen som har en firkant der. Det litt avhengig av kalkisen. Men jeg tror det her mest vanlig for Casio, stemmer det? Ja. Og det her er... Ja, jeg skriver likhet her. Og så skriver vi at det her er veldig lik 2. Tilnærmet lik 2. Og så tar vi E oppøyd i. 1,6094. Og der vil jeg ha et svar. Hva får dere her? E oppøyd i. 1,6094. 4,99. Hvor mange nier da? 1, 2, 3, 8. Og det er veldig nære. Nå har jeg lyst til at vi skal bestemme oss for et navn. La oss se på det tallet her. Og la oss se på det tallet her. Jeg har lyst til å gi det tallet der 0,6910. Det har jeg lyst til å gi et eget navn. Og det tallet der, 0,6910, det er det tallet som vi må opphøye E i for å få 2. Det er det tallet vi må opphøye 10 i for å få tallet 2. La oss kalle det tallet der for noe. Og la oss kalle det der tallet for noe. Men vi kan ikke kalle det samme navn. Hvorfor ikke? Hvorfor kan vi ikke kalle det her samme navn? For det er jo forskjellige tall. Så vi må ha liksom unike navn. Det er veldig fornuftig. Hvis alle dere her hadde hett det samme, så hadde det vært veldig upraktisk. Så derfor må vi ha unike navn. Og det som står her da, hvis vi kaller det, og denne på en måte er den naturlige grunntallet, for hva var det som gjorde at 1, 2,7, skilte seg ut fra alle andre grunntall? Den 2,7 her, sa vi i forrige uke, skilte seg ut fra alle andre tall ved hva for noe? Ja, det er helt rett, og det var få som hørte det, derfor så... kommer jeg til å skrive det en gang til. Som det dere sa, det er at hvis vi har en funksjon f av x er lik e oppøyd i x t, hva er da den deriverte av e oppøyd i x t? Det er det samme, ja. Så dette her er på en måte helt naturlig. Altså i en viss matematisk forstand så er det her naturlig at en funksjon og dens deriverte er faktisk samme tingen. Og det er bare 2,7 og ingen andre tall som har den egenskapen. Og ingen andre grunntall. Så det er bare når vi har 2,7 her, at dette her gjelder. Da og bare da. Og i en viss forstand så er det her liksom naturlig da. Det blir liksom, og det her er matematikeren like da. Det her er liksom elegant teori. Det er veldig... flott formalisme, så derfor så kaller vi det her litt naturlig. Ja? Hvorfor opphøyer vi i 0,69 når det finnes tall som er så nærmere? Ja, det er et godt spørsmål, og spørsmålet er hvorfor opphøyer bare 69,10 når det her om vi hadde flere decimaler her så hadde vi blitt enda nærmere 2. Åja, oh Søren kanskje har gjort feil. Hva som har vært bedre da? Jeg har ikke forsket nok, så det er sånn at 69,15 er jo i hvert fall det her. Ok, la oss prøve det. Just for fun. Veldig bra. La oss prøve det. La oss prøve
prøv dere. Sett inn 69-15 her. Jeg oppe det 69-15 og se hva dere får. Bra. Dette var observant. Bra. La oss teste. Kanskje jeg har gjort en liten slurvefeil. Prøv 69-15. Ja, det kom litt nærmere faktisk. Søren, da har jeg rotet litt til, for da kunne jeg ha... Det hadde vært det bedre da. Men det trenger vi ikke bruke for mye tid på, men det var veldig bra observert. Så jeg var ikke helt nøyaktig der. Ja, 16 kanskje blir enda bedre det. Men det i hvert fall et tall. Men det jeg mest interessert i nå, og jeg har lyst til at dere skal løfte blikket og se på tavla, for det her det viktige i den sammenhengen. Ja, så vi kommer sikkert litt nærmere. Men uansett, det der må vi kalle et gi et navn, og det der må vi kalle et navn. Siden det her har noe med naturlighet å gjøre, og det her har noe med logaritma å gjøre, så kaller vi det her for en naturlig logaritme. Altså, som det heter på fransk, er det sånn logaritme naturell, eller et eller annet. Slik at det kalles det her ln parentes 2. Altså, vi har sett her at ln parentes 2 lik 0,6910. Vi bare kaller det per definisjon, om du vil. Og det her, tallet her, det kalles bare vanlig logaritme log. Og når det ikke står noe, husker dere dette når vi har en matematisk størrelse, så det som står nede er navn, og det som står oppe er en eksponent. Så det vi ofte gjør da, det er å skrive logaritme, og så en liten tier der, parentes 2. Da ser vi da at log 10, parentes 2, lik 0,3010. Men Søren, hvis vi ser på det jeg har skrevet i kompendiet, det står nok ikke noe log 10 der, det står bare log. Og det som veldig vanlig, det at når det ikke står noe der, da er det underforstått en tier. For da tier det mest vanlige, for vi lever i titallsystemet, det det vi gjør i, ja, i de aller fleste sammenhenger. Og da er det så vanlig, og for å slippe så over veldig mye skriving og mye notasjon, så dropper vi den tieren. Men det er på en måte en usynlig tier der, og den står nede. For nede, det er avsatte navn. Og da har jeg lyst til at dere skal ta opp kalkisen deres, og finne ut hva det tallet her faktisk er. Ta log 2, og så gir dere meg tallet, så skal jeg skrive det under her. Ta fram kalkisen alle sammen, og skriv inn log 2, og så får vi et tall. Skal vi se, det går veldig fort. 0,3010299. Ja, det greit. Da har vi litt der. Og så skal vi se hvor mye bomma har da. Ta fram kalkisen, ta ln til 2. Og så 31 47 18. Søren, da har jeg bommet litt, så det må jeg ta og rette til neste år. Jeg har det, ja. Ja. Der ser du. Men det som hovedpoenget her, en logaritme finner du ved kalkis. La oss skrive ned hovedpunktet her. En
2. Vi skal skrive ned 2 punkter i forbindelse med logaritme, og det tror jeg ikke står i kompendiet noe sted, så det kan vi skrive for eksempel. Ja. Vi kan skrive på side 211, for der er det så god plass, side 211. Logaritme, det finnes ved hjelp av kalkis. Logaritmer finnes via kalkis. Det er det ene. Så la oss se på det her en gang til. La oss si det at det tallet her, det her kan jo være hvilken som helst tall. Det kan være 17, det kan være 2 millioner, det kan være 31. Altså det tallet her kan være hva som helst. Hvis det tallet der hadde vært 17, da har det stått log 17. Hvis det tallet der er x, da har det stått log x. Med andre ord, da ser vi at den her har blitt log av, og så kan vi skrive det her da, 10 opphøyd av det 10 er i grunntall, da er det log, det er lik. Hvis vi har e opphøyd, hva skal vi skrive da? Ln, ja. Logaritme naturell av x, hva blir det her da? Hva skal stå her hvis vi ser her? X, ja. Konklusjon. Skal jeg skrive noe som ikke står i kompendiet, så er det viktig at dere prøver å få med dere. Stirr litt på denne her. Og stirr litt på denne her. Er du enig at logaritme og e-funksjon, det er på en måte inverse funksjoner? Den ene på en måte slår ihjel den andre. Altså, hvis du tar 10 opphøyd i et tall, og så tar du log av tallet, da får du den x-en ned i kjelleren. Så det her egentlig mot grunntallet og logaritmen er på en måte inverse funksjoner. La oss bare skrive ned det, og så skal vi gjøre eksempel på det, så gjør at vi skjønner hva det her betyr. Men la oss skrive ned det først. Altså, grunntall, altså for eksempel av 10, og logaritme, som er log, er inverse funksjoner. Eller operasjoner kunne jeg jo skrevet. Så vi ser her, hvis vi skal skrive x, så går det an å skrive x som bare 10 log x. Det er bare en at det synelatende er kjempekomplisert måte å skrive x på. En huskeregel som vi bare skal nevne, men ikke skrive på tavla, for det er ikke helt riktig, men det er som en huskeregel. Ja, at ting, inverse funksjoner, det betyr at ting kansellerer det, sånn som vi har lært om tidligere. Så litt tullete sagt da, at log, jeg har ikke mye tørre å skrive det da, men log strykes mot 10, og vi står igjen bare med x-en. Dette her er ikke helt matematikk da, skal jeg si, men det er jo en huskeregel.
Fordi at det ene er bare den inverse av den andre. Så de kansellerer på en måte. Så det her er egentlig bare en komplisert måte å skrive x på, men en kjempenyttig måte. Og der er så mye teori at i neste time så skal jeg vise deg en godt eksempel på hvordan vi kan bruke den kompliserte teorien her til å gjøre at vi virkelig kan regne på ting, for eksempel innenfor bedriftsøkonomi og logistikk.